Gode president. Omtrent halvparten av alle barnevernstjenestene her til lands utføres av private aktører. Tjenestene leveres i henhold til de absolutte krav til kvalitet som gjelder for barnevernet. Og alle konkurransegrunnlag inneholder klausuler om kompetanse, bemanning og lønn og arbeidsforhold. Og alle leveransene blir nøye kontrollert. Offentlige og private aktører utfyller hverandre og jobber sammen for å gi en best mulig tjeneste for barna. President, det er det som er virkeligheten representantforslaget må ses i lys av. Barnevernet er en krevende tjeneste der individuelle og ofte akutte behov må møtes med stor grad av fleksibilitet. Og det viktige er ikke hvem som står for driften, men at barna får det beste tilbudet. Konkurranse og bruk av markedsmekanismer om tjenestene, ikke menneskene, bidrar til dette. Ikke minst for de menneskene med størst behov for hjelp. Tall fra Bufdir viser at det er de private aktørene som er statens viktigste støttespiller når det gjelder å levere tjenester til de tyngste brukerne. President, hele 66% av barna med høyest atferdsrisiko har institusjonsopphold hos private. 47% av de med noe lavere atferdsrisiko får sin hjelp hos private. Og 26% av akutte plasseringer på institusjoner gjøres hos private. President, på disse områdene er de ideelle aktørene så godt som fraværende. De private har gjennom mange år bygd opp solide kompetansemiljø på de mest krevende brukernavn. Og dette foreslår representantene Østegård og Lysbakken å rasere. Det gir hverken forutsigbarhet, stabilitet, faglighet eller trygghet for barna. Tvert imot. Pengene som bevilges til barnevern kommer barna til gode. En fersk rapport fra Menon Økonomisk, som viser pengestrømmene i barnevernet, hadde de private aktørene en driftsmargin på 5%. President, av dette overskuddet gikk 74% tilbake til driften, og 22% gikk til å betale skatt. Bufdir setter ikke bare krav til kvalitet, det kreves også at private har tilstrekkelig økonomi for å få avtale med det offentlige, uten at de private tar den økonomiske risikoen knyttet til å ha kapasitet til å levere korte og krevende institusjonsopphold når behovet oppstår. Ville de ikke klart å levere blant annet nok akuttplasser eller nok plasser til de tyngste brukerne? En driftsmargin på 5% er å anse som den nedre grensen for å bære en sånn risiko. President, men SV gjentar sine forslag av arbeiderregjeringen, og er glad for å ha fått en ansvarlig Arbeiderparti, og at de her gang erkjenner viktigheten å utrede konsekvensene før vedtaket fattes. Tid ute.